Det skal handle om musikk, nærmere bestemt barnemusikk. Vi har fått besøk av en plateaktuell artist her i dag. Velkommen til deg, Henke Nisse Peppebjørn. Ja, takk for det, du! Ja, du er for tiden på en turné der du spiller glemte barnesanger. Ja, men det stemmer. Ja. Ja, altså, jeg sjunger gamle, glemte svenske barnsanger fra depresjonen. Ja, fra depresjonen? Ja, det er så, det fula, det kan være så hemskt vakkert om du bare lyssnar efter. Ja, men hva er depresjonen? Depresjonen? Ja. Ja, den svenske depresjonen varte fra 1940 til 1973. Mm. Ja, ikke sant? Og fram til idag då, och så fram till framtiden. Det är stort sett mörkt i Sverige. Ja. Men du har med någon exempel på låtarna som du spelar? Ja, men det har jag ju. Alltså låtar är ju så vackra som barnlåtar, vet du. Alltså kolla, lyssna på det där. Så kolla alla fina trär som är i hagen, som du inte kan se för din morsa drack mens du låg i magen. Ja, så var det, vet du. Ja, det är så pass mörkt, ja. Ja, men det är kanske en grund att det är liksom jämnt bort, för det är inte så väldigt barnvänligt det här. Nej, men alltså man kan inte ha ett samhälle där man gömmer bort allt som är lite otrevligt. Alltså barnen idag går ju runt som tickande bomber, alltså vi måste våga tala om livets skuggesidor, va? Ja. Inte bara om sol och hallonsoda och jordgubbsglass och allt de grejerna du vet. Så detta ansvar har du också tagit på dig? Ja, det stämmer. Så jag har någon viktiga låtar med mig här. Mm. Som till exempel den här. Grattis med dagen, kolla festen vi arrangerad. Hipp, hipp, hurra! Du är adopterad. Polipumpa på skärmet och läsk i glaset. De vuxna tog poppers på barnkalaset. Hvor finner du disse glemte sangene? Altså, de låterne finnes jo ikke på noe papper, eller ikke nedskriven i noen bok eller noe sånt. Så jeg har funnet dem i bortgjemte minnen. Ja, så du reiser rundt og snakker med folk og får disse sangene? Nei, det er mine egne minnen. Ja, ok, så dette er liksom sanger som du husker fra din barndom? Ja, visst er det det. Altså, til eksempel minns jeg den her jettegodt, når min mosters syrra sång for meg direkte innan papsen dog. Varfor er farsans brallor nede? Har han spelt det røket? Nei, han har det i sin hand og morsan ligger på kjøket. Gul og blå, nei, gul og blå. Inte visste jeg at det var svenska flaggans dag. Hej! Ja, tusen takk for at du ville komme hit, Henke Nisse. Jeg ønsker deg lykke til på turnéen din. Jo, takk. Jeg åpner jo med en medley der på den turnéen. Vet du, den går sånn som det her. Tjenere der på trappen er det julbok som presenteres. Nei, vi kommer fra staten. Era barn skal omplasseres. Midsommerens dans, den herlige tradisjonen. Faster holder meg nære seg. Jeg kan kjenne ereksjonen. Oi, ja. Min vakre nye lille syster føds på hospitalen. Morsan blødde rakt ihjel med rift ned til analen. Analen, analen, analen. Tusen takk for at du kom, Henke Nisse. Hvor er rommene på Göta kanalen? Analen, analen.